Susie er så nerdass. Hvem som bruker museflett i 2012, liksom? Og vet du hva? Seriøst lukter ånden hennes makrell i tomat i bæsj. Hun er den største nerden på hele skolen. Jeg mener, jeg hadde ikke blitt lei meg hvis hun hadde daua, liksom. Sitter og tyvlytter, eller støgga? Du burde ikke tyvlytte på de populære jentene, vet du? Unnskyld. Vi må gå, vi. Kom igjen, da! Det blir masse trøbbel når man er en siamesisk tvilling. Når den ene er nerd, og den andre populær. De deler samme kropp, men det stopper der. Ashley og Susie. Og den molekylære biostrukturen vil mutere og danne nye nøytronkjerner. Og så er det... Kan du slutte å styre armen min? Ja, jenter, dere virker som veldig oppgående elever begge to. Men det er min plikt å spørre. Er det noen som opplever noe mobbing? Nei. Susie? Nei vel. Skal du arrangere fest, og så er ikke jeg invitert? Altså, hvis jeg hadde invitert deg, så hadde alle sammen syntes at jeg også var en taper. Men Ashley... Jeg henger jo fast i deg! Jeg vet jo det. Jeg har liksom en plan. Hei. Velkommen. Takk. Kult stålampe. Takk. Takk. Ikke ett ord til fra deg, skjønner du? Nei, men jenter! Jenter, dere må ikke krangle. Unnskyld, Ashley. Jeg er glad i deg. Du er tross alt søsteren min. Ashley? Unnskyld, Susie. Jeg hater deg. Jeg kommer til å finne ut hvordan vi to kan deles på midten, sånn at jeg aldri trenger å se deg igjen. Jeg hater deg av hele mitt hjerte. Du mener av hele vårt hjerte?